Tenk på noen du glad I. Tenk på noen du virkelig bryr deg om. Noen som står deg nær. Kanskje et barn. Kanskje ditt eget. Tenk deg en ulykke. Kunne du ha forhindret den? Vær forsiktig med farlige kjemikalier. Se på merkingen. Les advarselen. Oppbevar kjemikalier sikkert. Nå innføres det en ny merking av farlige kjemikalier. Den samme I hele verden. Merk deg denne. Det kanskje den eneste advarselen du får.